alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og vi er her med flere kjøkkendingser. Yes! De videoene her er så utrolig morsomme å filme, bare fordi man finner mye morsomt som funker, og man finner mye crap som ikke funker. Men det er morsomt å prøve, og vi digger at dere gir oss så mye forslag, så fortsett med det. Legg igjen linker og sånn til ting vi kan sjekke ut under videoen, så setter vi veldig stor pris på det. I dag så har vi 1, 2, 3, 4, 5 ting vi skal teste. Og det her tror jeg blir en bra en, altså. Første vi skal teste ut er den banankutteren her, fordi at hvem har ikke lett etter en enklere måte å kutte opp bananen, tenker jeg. Jeg kan ikke si at det er et behov. Jeg har tenkt ofte at jeg hadde lønt når jeg fant noen som kunne kutte opp denne bananen i ett go, men ok. Jeg antar jo at det bare er sånn, og så bare presser man ned. Jo, altså. Dette var jo litt tungvint, at man må gå og døtte ut bananene. Altså, det funker. Men for min del, hvis jeg skulle hatt det her på havregrøten min eller på yoghurten, så ville jeg vel egentlig helst hatt skivene i hvert fall halvparten så tjukke. Men hvis det her er sånn, nå har jeg slicet en banan, og nå skal jeg spise den, da er det passe biter. Så ja, den funker. Er det noe alle husholdninger trenger? Absolutt ikke. Noe jeg kommer til å bruke ofte? Tror ikke det. Vi går over til neste frukt. Denne gangen skal vi ta jordbær. Holy moly, det her var et stort jordbær. Og så har vi da denne jordbærsprøyta, som jeg kaller den. Som da er til å ta av denne grønne busken. Da åpner jeg jordbærkloa her, og så dytter man den inn i jordbæret, og så slipper man opp knappen sånn at den, og så vrir man, kanskje. Se her. Man mister veldig lite av jordbæret, og busken er det her, og kan bare kastes. Cirka. Jeg synes det funker. Den her synes jeg faktisk er verdt det, og den kommer til å gå i skuffen, fordi det er noe jeg hater å rense jordbær, så jeg kutter alltid av toppen, og da mister man jo mye av jordbæret. Med den her så mister man bare busken. Så, neste kjøkkendings skal jeg innrømme at jeg er fryktelig skeptisk på, og jeg forventer meg mye søl og clean. Det er da denne brusdispenser-tingen. For det første så er jeg ikke helt sikker på hva som er igjen, og hva som er åpen. Jeg antar at det her er igjen når han står ned sånn. Så da har vi skrukorken her. Jeg har da en Cola Zero-flaske her som er begynt på, for ikke søren om jeg hadde tørt å gjøre det her med en full brusflaske. Så da skruer vi den på, passer på at den er godt skrudd. Altså, jeg føler at kanskje jeg skulle prøve med en tom flaske først. Ikke det hadde hjulpet noe, for jeg vet jo ikke om den er tett allikevel. Ja, jeg har også et glass her. Ja, han virker tett i hvert fall. Så må jeg også ha et lavere glass, for det der funker jo ikke. Som Pia har påminnet meg, så er det her en brusdispenser, så man skal sikkert dytte på den her, ikke dra den opp. Så da har vi satt glass under, og sannheten time er her. Jeg vet ikke om jeg skal si han funker eller ikke, for at... er det noe som må... eller... open something? Ok! Se, søl og clean. Men... hvordan får man det ut? La meg sjekke i vasken. Ja, altså nå har jeg sjekket den i vasken, og da fikk jeg noe ut av den. Så jeg tror vi bare må være sta, ja. Aha! Hvorfor funker det nå, men ikke sta da? Hei, hvor det går! Jeg kjenner jo at... sikkert festlig, men skal man fylle opp et glass på denne måten, så kan man jo holde på i dag. Så noe jeg trenger, absolutt ikke. Noe jeg kommer til å bruke igjen, nei. Jeg kan jo ikke si at jeg vil kalle at det her funker. Kanskje jeg har fått en dårlig en, hvem vet. Men vi gidder ikke å bruke tid på det her i hvert fall, så... brusdispenser. Jeg tar heller av korken og bare heller fra flaska, egentlig. Neste kjøkkendingsen da er den pølsespiralen. Det kommer jo med to forskjellige størrelser. Jeg vil tro at det kanskje her er for sånne røkte pølser, og det her er for vinepølser og grillpølser. Vi har en grillpølse, så vi får se. Så mens jeg holder på med dette her, så kan man jo spørre seg, hva er vitsen med dette?
Jeg lurer på om jeg må gå til den gule, altså, for det her blir jo bare tull. Og dette lagde ikke spor i det hele tatt. Altså, den... Nei! Er pølse tynnere i USA? Eller fra Kina da, eller hvor vi har kjøpt den herfra? Altså, jeg ser jo at den funker. Men... Altså, dette ble jo ikke noe fin spiral. Og når man kommer til enden av pølsa, hva gjør man da? Så... Epic fail, folkens. Ikke bruk penger på noen pølsespiraler. Det er ikke noe vits i det hele tatt. Neste er da denne dingsen, så ikke jeg skal skjære meg på fingeren. Jeg kutter opp løk eller kutter opp andre ting. Jeg kommer til å begynne å grine nå, for jeg skjærer løk, og da gråter jeg veldig fort. Jeg tror, hvilken finger skal han på, tror han? Den? Nei, han må jo på pekefingeren. Ok, da setter vi i gang. Da holder vi den sånn. Så flytter vi den bakover da, etter hvert som vi... Det ble meget tungvint, synes jeg. Altså, ja, man skjærer seg ikke, men det ble veldig vanskelig å holde løken, liksom. Og se her, det går jo veldig fint uten, tenker jeg. Så helt sikkert fint for disse litt klumsete personene som skal skjære løk. Nå begynner jeg å grine. Men... To sekunder. Jeg er så trist. Fordi den funket ikke. Neida. Men litt trist er det. Nei, nok en ting som kanskje ikke kommer til å ende i skuffen, fordi jeg er bare vant til å skjære løk uten å bruke den, så med så ble det bare tungvint. Men sikkert fint for noen. Igjen så må vi jo si at de videoene her er inspirert av Barry's Kitchen på YouTube, som også lager sånne videoer hvor han tester kitchen gadgets. Vi synes det her er kjempegøy, så vi kommer til å fortsette, fordi det er mye kjøkkendingser der ute som Norway Twins trenger å prøve. Tusen, tusen takk for at dere så på. Legg igjen en kommentar hvis dere har en kjøkkendings vi bør prøve, og så ses vi. Ha det!